Selv når krigen pågikk, måtte hverdagen hjemme på gårdene gå sin normale gang. Ettersom at mange menn var utskrevet til soldater, var det kvinnene som fikk ta hele ansvaret for jordbruket. Og med det ansvaret følte et hardt arbeid. Kvinnene måtte nå utføre både mennenes og kvinnenes arbeid, så arbeidsdagene ble både lang og tung. Magen har barn, og det måtte forsørges, selv om barnedødeligheten var meget stor på 1700-tallet. Så snart ungene var gamle nok, måtte de hjelpe til på gården. Samtidig så hang det alltid en viss uro for hva som kunne skje når ungen ble eldre. Skulle sønnene nå bli soldater og kalles ut i krig? Og hva med døtrene? Skulle de bli gift og slite hardt som mora si? Skulle det noen gang bli fred?